Det är lite mygg ute nu. Till Ifjord. Och ner här. Till Tana bru. Kirkenes. Till Storskog. Gränsa. Och så körde jag nedover här. Mot gränsen Jakobselv. Som var egentlig målet for den hele turen, Oskar den andres kapell i grensen Jakobselv. Ganske dårlig vei her. De siste 3 milene her er vanligvis vinterstengt, så jeg synes det var rart at det var så mange biler og bobiler som faktisk kjørte der. Så kjørte jeg tilbake samme dag, og overnattet på hotell i Kirkenes, for da var jeg ganske sliten. Og den dagen så ble det 36 mil. Det er litt mygg ute nå, akkurat når sola står opp, cirka 3:30 om natta. I fjor. Et veikryss. Det er faktisk lader her. Det er jo ikke verst. 150 kW og 175 kW. Yes, yes. Da det i fjor fyller neste. Hikker man også. Det har i hvert fall litt underholdning av det. Det går tida fortere. 5 mil igjen til Kirkenes. Skal vi se om vi finner noe som heter Sankt Georgs kapell. Russisk ortodox munk. Det må vel være det her da. Det er ikke svære greier. Det lukter noe godt. Det er klokka.
jeg i Kirkenes. Vegard Ulvangs premiesamling. Det var nice.